De var nå med på å berge disse her båtene som kom med russisk material ifra Russland, som kollsigla ut på staten. Kan du fortelle om det? Ja, nei, du skjønner det at det var en båt der som hadde, men det hadde ikke noe mer stygt vær å gjøre det. Det hadde med en tabbe av maskinister ombord der, som hadde åpnet en feil kran, så båten fikk en jæklig slagside ned i sidetankene. Og dermed så kom han inn med en voldsom slagside og en hel del material rausa ut av båten. Og når han la seg til køy med skipsterminalen, så måtte vi fikse han opp for tøyninga bak, så vi måtte ligge og holde han attåt. For at det ikke skulle rause for mye ned i miljøet. Og dette var noen store bunter, vet du. Og vi måtte ta, etter hvert så måtte vi ta ombord, så ikke vi fikk inn i propellen. Så kunne knuse propellen i så store stokkene. Det var jo stokker på en 5-6-7 meter. Og 4x4 og 2x4 og forskjellige dimensjoner. Og så kom det en stor, i den pallen jeg vet jeg, det var 247 stokker. På 6 meter lang og 3x4. Og så skjønner jeg, så kom en mann fra Gotteberg, og han kom med en liten båt og skulle ta slep og få det opp i fjøra si. Og dette så jeg, det hamna opp rett opp i fjøra der som jeg bodde, der på fjøra vår, for å si. Og så sier jeg, så hadde vi VHF, vi hadde VHF den tiden, og så ropte jeg på Florradio at jeg måtte få snakke med kona. Og det fikk jeg med automatisk. Er det noe nød, sa han? Ja, sa jeg til Flore, det er nød. Og fikk komme gjennom en gang, så sa jeg til Irene, gå ned i fjøra og få tak i den, ta med deg tau, og så går du ned i fjøra og får den store palla fått fast, og setter fast opp i fjøra. Og hun gikk nå, det var haustadagen, vet du, og hun var ikke var noen unge og spreke da, vet du, så hun gikk jo ned i fjøra, hun gikk nå langt over, nesten sagt opp på skuldrene i vatten, vet du, og fikk tak i den der og sette fast. Så det var jo greit, og den lå jo til seg at vi hadde fått vekt. Han lå i fjøring i flere dager, han før vi tok han opp. Men jeg talte 247 stokker i den pallen som var hele. Så det var, og da skrev han Kåre Furnes i Fjordenes Tidende, han var redaktør. Han skrev det var full Klondike-stemning i Gottebergsfjæra, skrev han. Det var sånn liv der når alle skulle ha material, vet du, å styre til. Men det var mye styr det, så vi hadde nesten last på skøyta vi for å fulle hele dekket før vi kom oss derifra, før båten hadde rettet seg opp igjen. Så den materialen kom vel med både med meg og med de som var med ombord. Og det var ikke bare denne båten der, vi var opprøvende flere ganger. Vi var ute og når båtene fikk slagside, det vet jeg noe mange ganger vi var. For det var noe, nesten sagt i den tiden var det den tre lastposten fra Murmansk og sånn, og det gikk noe som regel ytre. Og der var mange som fikk slagside, så vi var ute og lå standby timesvis der, både natt og dag, og til de fikk rett opp igjen lasta. Så det, men vi var ikke fysisk arbeid med det, men vi var jo et sikkerhet i tilfelle de måtte gå ned. For å få dette der ut av båten, så snakket vi med Kåre Lefdal og fikk det inn i han holdt på å bygge på dette huset sitt, og det var med sjøen der, og det var halvferdig, så vi fikk lunsje inn på Budahast, og kan du si, eller der, lokalhast der. Og så var vi enige om det at vi også fikk vi kjøpe dette med assuranse for en billig penge. Og han så ordnet opp med det der. Og så delte vi det ut da, og så løste vi ut de som ikke fikk sjanse å ta material. Men jeg og Amund og styrmann som bodde i Bremanger, vi delte disse der fem partene på tre, kan du si da. Og jeg bygde bad hjemme på Silda på 3x4. Og så bygde jeg på huset i Måløy på 4x4. Nei, det var mer, 4x6. Så der bygde jeg på huset, og han Anders, han bygde det, fikk sånn skarda opp til sånne saugarer, og så sauene gikk på. Han Amund brukte også til, jeg vet ikke hva han styrte, men han brukte noe, han gjorde til naust og styre til. Så det kom vel, vi brukte opp alt materialet, så det var greit det. Så det var jo god greie, det var fin material, så det var noe. Så det var en affære det også.